fortsatt på å fette sin egne ski selv om han blitt hektet inn I Østerriks landslagsvarmen igjen og har tilbud om servicemann og alt mulig art. Hvorfor gi det til servicemann? Det her raketten klarer å sette klare til denne. Ja, han får vøyden opp en ordentlig god fart der etter første mellomtid. Det noe med når du først har blitt vant til å preppe din egen ski, så vil du andre det midt I sesongen. Ja, det blir da skuttet. Nei, der. Synd for Strolz. Ja, det var synd. Han var virkelig godt I gang her. Den andre mann ut I dag. Petro var første mann. Og så tredje, som synes også, fikk jo ikke kjøre med en 7 sekunder der oppe. Legges litt bak. Og så får han det skitet ut av svingen som... Som man sjelden klarer å redde. Det såpass mye kreft der, at det, og de skia jo ganske kort I forhold til høyden til disse her guttene. Ja, for da har man rekke på en måte bare spennende opp skia, og så av de bakvekt. Ja, og da det sjelden, når man får en såpass kraftig skit, så klarer man ikke det. Genielt for Strolz selvfølgelig, som får litt røst av det østerrikske apparatet.